Tar du gratis mat og drikke, så lærer du noe nytt. Du får mer eller mindre nytte. Han som leder seminaret, han har opplevd alt du kan tenke deg. Han er så full av vitser og opplevelser. Han heller på til sprikka, ja. Seminarblues. Seminarblues. Snart er det lunsj. Snart er det lunsj, ja. Og da får du seminarskjeve. Det grævla gode skjeve, ja. Seminarskjeve, du, de er ferdig på smørte. Seminaret er oppsett med et kjøkkenstapp fullt av koner som arbeider for harde livet, så vi kan bare trykke i trynet, ja. Seminarblues. Seminarblues. Det er godt med mat, ja. Sier ikke nei takk til noe mat, nei. Kommer da igjen en tulling og skal underholde. Den der og maser og gulper på gamle vitser. Og når det er så kjedelig at du heller på til sovner, så kan du sende dere i grupper og løse arbeidsoppgaver. Ja, denne gruppe. 8, 10 og 6 i hver gruppe. Og det vil en til å skrive, en å skrive. Du skriver, du er så god å skrive. Jeg skriver. Seminarblues. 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 Vil du gi meg fred? Kan du få meg hjem til? Øystein. Og når tiden er ute, presenterer bandet da. Øystein Holmen på synthesizer. Erlend Aasland på mandoline, banjo og gitar. Arne Andersen på trommen. Gaute Tengesdal på ei svær oppblåsbar filla. Og så er det selveste Kjell Gudmestad på pedalstil. Og når tiden er ute, og du egentlig skulle være hjemme, så kommer den luringen rundt med evalueringsskjema. Nå skal han oppsummere, konkludere, emja. Og alt han har sagt, det får du med deg hjem i noen tjukke permer. Det kan du ha på nattbordet, sier han, men jeg kan love. Jeg vil heller telle på sauer for å få sove, ja. Seminarblues, nå er det nok. Mye tror du han får betalt for å stå der og gnåle, ja. Seminarblues. Seminarblues, det skal bli godt å komme seg hjem til unger og kår.